Jeg heter Stian Nag, 35 år, og bor på Nag som er midt mellom Jørpeland og Tau. Drikkeflasker og baggen må vi. Jeg er trener for Stål Jørpeland gutt 2011. Ha det, mamma! Jeg har to gutter, Jesper og en heter Felix, og Jesper går også på hockey i tillegg. Og så har jeg en jobb som krever litt, og så har jeg noen andre hjemme også som krever litt, så det blir litt å fylle dagene med. Bare vent litt! Vi begynte i det små å samles i bingen på Jørpeland da de var 5 år, og så startet vi et år før, rett og slett. Dette er lov! Det går bare vekk fra han da. Det har vært utrolig spennende å se utviklingen både som enkeltspillere og men hva de har fått til som lag etter hvert. Det er utrolig givende både å trene og spille selv og kunne være aktive med fotball. Jeg har ambisjoner først og fremst for laget jeg trener nå. At de skal få gode relasjoner til hverandre, at de skal lære seg å være et lag. Det er mine ambisjoner og mine mål. Så får vi se hva treneryrket bringer etter hvert. Veldig kjekt å se at det vi trener har på treningene her viser igjen i kampene i så ung alder også. Vi håper jo også at vi skal bringe en ny Even Østensen på banen her om ikke så alt for lenge.